Jubeltube! Hei du! I dag så hadde jeg Håvard på besøk. Og mens jeg var på butikken, så pakket han inn en gave til meg som han hadde funnet her hjemme hos meg. Så jeg lurer veldig på hva det Nå skal vi se. Nei! En chili! Jeg fikk en chili. Det betyr nok at Håvard vil at jeg skal spise den. Trykker du også det? Jeg synes chili veldig, veldig sterkt, men jeg skal gjøre det her for deg. Jeg tror vi har et glass vann. Takk for nå!